Jeg kommer ikke over at jeg sto og helte sprit i trynet på alle sammen. Det var jævla kult. Fy flate, da gikk jo helt bananas da. Åh, nei. Dette var litt av en kveld, altså. Kommer til å leve lenge på denne. Står mange oppslag. Norske Tom lager remix for superstjerne Enrique Iglesias. Norske Matoma erobrer musikkverden, skriver Glommas lokalavis. Det er koselig. Han får så mye kjærlighet på nettet, men han er også glad i å gi bort kjærlighet. Spreading the love, skriver Matoma ofte. Og ryktene skal til at han sprer veldig mye kjærlighet under konsertene, og at jentene blir veldig romantiske. Matoma har rukket å bli veldig stor på SoundCloud. Han har over 36 millioner avspillinger fra hele verden. Og det er selvfølgelig fans som har lyst til å se han live. Den første turnéen Matoma legger ut på blir til Canada. Og vi skal bli med. Hei, god morgen. God morgen. Ifølge Yr så er det minus 8 grader i Montreal. Men, altså, tropisk kaos. Det kan funke da. Bless them when there ain't no stress. And this one is straight for the girl. Enrique Iglesias, alongside Gente de Zona. Get the girl in the zone. Give them the big bone. Shout out for all of me. They are what we tell them for the show. Da har vi akkurat landet her i Canada. Det er forfriskende, deilig, kjølig, akkurat som vi forventet. Montreal leverer. Det skal vi se om vår venn Matoma gjør i kveld. Han skal åpne sin Canada-turné. Han sitter oppe på hotellrommet nå, sikkert litt spent, men vi tipper han her i jovial blidform. Vi skal sjekke det ut. My man, what's up? Ja, går det bra? Halla, halla. Er det ikke iskaffe? Nei, iskaffe, nei. Dette er så varmt som du kan få det. Mm. Trenger jo litt varme nå i kalde Canada. Men du er vant til å kjøle i fliset, ikke det? Ja, det kan fort bli 40 minus der, ja. 40? Her er det sikkert minus 10, men det føles friskt. Men ja. Det blir tropisk og varmt i kveld, da. Ja, det blir kult. Første konserten så langt unna hjemme, og så er det utsolgt. Det føles ganske greit, men det legger ut press på meg, da. Har du sangfulle magen? Ja. Men det har jeg alltid, og så er det jo litt ekstra spennende i Canada, da. Og så, for 6 måneder siden, så var det liksom ikke jeg forberedte meg til å bli musikklærer. Og nå ser jeg det, nå er jeg i Canada i Montreal, og Bellefair, fullsatt hus. Oi, han var kul. Sam Smith. Han kunne tenkt å jobbe med, han er kul. Ja. Men vi tuller og fjaser med de stjerne, men det er jo en del som har hørt musikken din. Ja, nei, det er jo Dr. Dre. Ja, det er det jeg prøver å si til deg. Ja, det er ganske kult. Ja, faen så gøy. Så han vil at du skal komme hit på han? Nei, det får vi se på da. Han har da hørt den nye remixen min da, han synes den var fet. Så. Ja. Kanskje du blir nye Scotch Storch, vet du hvem det er? Nei. En av tidligere gutta til Dre. Oi. Han ble kokainfrakt da, så det var litt forsiktig. Ja. Du vet, jeg er oppdratt rektig, vet du, inne på finskort. Det eneste vi har fått i innabors, det er hembrent. Ja, men det er ganske hissig det også. Det tåler en støy. Excuse me. Sorry. Det er god stemning her i Canada. Det er beste stemning i Canada. Du må hilse på Truls. Tour manager. Slash kamerat. Norbergens. Halla. Truls. Ja, men du må stramme som faen, da. Du må liksom... Du må legge på litt hoppeveier, så jeg kommer til å bli litt... Jeg tror jeg lærer det senere, tror jeg. Du får lære det i kveld. Jeg lærer det i kveld. Ja, vi gjør det. En del av oppvarmingen til Matoma, før han skal på scenen, det er å bade, ettersom han driver med tropisk house. Tom. Yes. Du har blitt puttet i et relativt fett hotell. Du har solgt ut Montreal. Jeg skjønner litt en gang, ja.
Det at Død bare kommer hit og filmer meg og... Ja, jeg kommer og reiser i mange timer. Bruker jeg helgen min på... For å komme hit. Noe jeg hører som en stor ære. Hva har du chattet med da, alle disse mennene du driver til? Nei, det er jo han bookingagenten min i USA, han lurer på om alt er bra. Her er det folk som sender meg meldinger, vet du, en Håkon Åsli. Dette er liksom en fra Bigdal da, og jeg ønsker meg lykke til i Canada, en koselighet. Har du kjæreste? No comment. Nei, men jeg vet ikke, det er liksom kjæreste min nå er jo musikken da. Og så er jentene ved forspill. Montreal Gigolo, det kan være en sang. Dette her er en gave fra my buddy her. He said that I needed this on my trip for my Canada tour. You do, because it's gonna get really rowdy. Yeah, that's great, my man. See you soon. See you soon. Det er ti i hver pakke, så må jeg ha fått 60 kondomer da. Det var jeg fått da. Skål. Matoma on tour. Matoma er jo liksom all about spreading the love. Det er det? Ja. Det er liksom det som er main med Matoma, at det er good vibes, ja. I believe so, because it got sold out very quickly, so... That's cool. I think we can be proud of this one. Thanks for that, Fred. You're a good guy. Why do you think Canada loves this guy? Because it brings the heat for sure, because it's a refreshing sound, and because... Because it's old-school hip-hop. Because we all grew up on that old-school hip-hop. The ladies, are they gonna be nice? Oh, of course. We got a lot of... very, very single. Oh, he's very single. He's not just single. He's very single. He's lonely single. Desperate single. Oh, shit. Well, this is why I brought you the box of condoms. Oh, shit. I don't know. We have to see. Wait and see. I like to be mystical. We're known in the world for that, for having cute girls in Montreal. Yes. Yes. Welcome! This is awesome! This is it, my friend! This is where you play! Come on, baby, let the good time roll. Come on, baby, let the good time roll. Come on, baby, let the good time roll. Not the hot! Come on, baby,
what? It was the best night of my life. Like, seriously. It gives you the feeling, you know, you just go with the flow and you have fun on the dance floor and you don't care about anything, you just dance, you know? He should come to St. Lawrence. There was 50 kids here at this concert solely to see Matoma. So he should be at SLU because everyone here loves him. Came all the way 2.5 hours away, across the border, to see this guy, and it was fucking crazy. We got lost for 6 hours on the highway, dude. I don't even know how that's possible, just to see Matoma. Matoma! Wow. My man. Det var bra! Fornøyd? Herregud. Look at the crowd. Yes. Thank you. Yeah, this guy. I love you, man. It's like your music's amazing. Thank you. It means so much to me. Yeah. You should know that. Yeah. Are you coming to England soon? Yeah. Yeah. I hope so. Thank you. Thank you. Thanks. Have a great one. Ah, dette sykt. Dette sykt! Ja. Jeg på andre siden av kloden, og det faen meg folk som helt fucking crazy. Can I ask you a question? How'd you come up with Matoma? Where'd you get the name from? Yeah, it's a pretty sick name. Det var litt morsomt, fordi før jeg ble Matoma, så het jeg jo noe helt shabby nå. Det var noe på sub. Og så satt vi og drakk hembrent. Eller labbsprit, da. Nei, du, dette kan du ikke ha med. Og så var det en kompis av meg som sa, ja, du er jo jævla chill da, Tom. Ta livet med ro. Du er litt sånn som Timon og Pumba, Hakuna Matata. Så han bare sånn, ja, hva synes du om Matoma? Da er det liksom Tom da, i Matoma, det er jo veldig sånn chill da. Samtidig så er det tropisk, så det passer jo fint. So that's the name. That's a sick story. Yeah. Oh, that's cool. Yeah. And I will personally change my picture yes. to that picture. Yes! Yeah! You are incredible. It's incredible meaning. Spread my music. Oh, I just want the love further. Yeah. What did I say? Spread the love. Spread the love. Du, det var vanskelig å få tak i deg. Du hadde så mange fans. Ja. Det var mye gutter på slutten og en del jenter også, da. Men det var god stemning generelt sett. Ja. Jeg er helt måleløs. Har du tårer i øynene? Ja, nesten. Det har du. Ja, det er bare fordi det er kaldt. Nei, tenk å reise 9 timer med fly, og så har du så mye fans. Nei, det er helt sjukt. Nei, jeg skjønner ikke engang. Så du stemningen der inne i kveld, eller? Du så det. Hvordan føles det å være hovedperson? Nei, jeg er helt... Jeg vet da faen, jeg. Det var kult, da. Det var kjempelig kult. Ja, det var jævlig kult. Hei! Matoma, Gisle. Hei, Tom. Du heter ikke Matoma egentlig? Nei, Tom. Tom, ja. Ja. Er det katten din? Ja. Før så løp den opp som det skulle ha vært et elgelin. Nå er det så vidt den erker å gå opp. Nei, her har jeg kost meg mye, Gisle. Det tror jeg på. Mye. Men her nede, har du skapt musikk, eller? Jeg ser det står trommel der. Ja, jeg og broderen vi har jammet mye opp gjennom oppveksten da. Det er dette, elpianoet. Jeg spilte egentlig keyboard, så sa han pianolæreren min at jeg måtte begynne å spille piano. Fordi han satt og spilte Fyre Lise en gang, og så tok jeg det på GH da. Hvor gammel var du da? Jeg gikk i 7. klasse. Hva var det som gjorde at du fikk lyst til å spille elektronisk musikk når du har såpass peiling på såkalt organisk musikk? Det var vel, jeg gikk litt lei klassisk piano. Når du la opp din første remix på nettet? Da satt vi og hørte på Oliver Nelson. Og det var litt sånn New Disco-style. Og så like etterpå så ble Thomas Jack spilt. Og jeg syntes det var jævla kult sound. Og så tenkte jeg at å kombinere liksom Deep House, Tropical House, New Disco da. Så da endte jeg opp med en Will Smith remix da, Wild Wild West. Og det var liksom starten da. Du er usignert, og du er ung, og nå har du allerede blitt booket til en Canada-turné. Ja. Hvordan føles det? Det blir spennende. Er du stolt? Ja, jeg er det. Absolutt er det. Ja, nesten så begynner du å grine, vet du. Nei. Du synes det bare er kleint å være på kamera? Det er bra jeg vet om at det er voksne kærer som er med som passer på.
You guys want to throw a hotel room late night party? Yeah. What's your name at the hotel? Okay, Marriott. Jeg vil gå og legge meg. Nei, slutt å skape deg. Kan du komme ut? 60 kondomer, bror. Coming outside, yeah, they're coming to see you. Yeah, you're fast. You can't just kiss the boys. You have to be nice to the girls too. Faen, Truls. Dette her, vi skal reise tidlig i morgen. Jeg tar ikke. Faen, jeg har aldri hatt groupies. Jeg sier det til alle norske gutter som har lyst til å gjøre det stort. Make tropical house. Der har vi det. Hello. Yeah, I'm doing nice. And you? Pretty well. Pretty well. Skulle jeg liksom møte en jente da, og så sier du liksom at du holder på med musikk, og så ser jeg plutselig at du har så og så mange followers og sånn, så vet du liksom ikke helt om det er deg eller den fame-tingen. Det er ikke Tom fra Hedmark. Nei, jeg synes det er litt vanskelig da. Særlig, du kan ikke ha opp dette på film. Ja, da har vi sovet i 2,5 timer, men det var verdt det. I gårsdagen var terningkast 6, så nå skal vi videre til en liten by. Først Toronto, og så er vi fremme, og så blir det en ny party. Litt av liv. The music is everything in the life. It's make you relax, make you happy, empty your stress. Okay, it's like vacation. Spennende å se om han er i rute, fordi vi endte jo forskjellige fly. De har jo bare småfly som går hit, og vi fikk et propellapparat som ikke hadde plass til han. Så han kom på et annet fly, og ikke fått tak i han på en stund. Så litt spennende om han er klar, er på plass, om han er fresh. Dette stedet kan minne faktisk litt om Flisa, huden til Tom. Jeg er ganske sliten nå. Det er overraskende hardt liv dette her, altså. Jeg er jævlig glad for at jeg får holde på med det jeg liker å drive med, men jeg trodde ikke at det skulle være så... Du er jo på jobb 24-7, enten i form av at du er på hotell og reiser, eller at du er ute og spiller, eller sitter hjemme i studio og lager musikk. Så. Men med en gang du står og spiller da, det er folk som danser, og da blir jo stemningen en helt annen. Så. Heia! Stikk på, gutter! Se på da! Hallo! Fy faen, Europa! Takk for det, Gunnar! Faen, da med Lina Krabb og... Hva er det du gjør det? Foppa av jakka? Ja, faen! Nå tror jeg har feber, ass. Ok, det er ganske mange dager igjen av turnéen. Det begynte jo i går. Ja, jeg vet. Det er 10 gigs. Ja. Og du allerede smurfte stemme. Smurfete... Faen, det prater du om da, smurf. Du er jo papa smurf. Men hvordan blir det i kveld, da? Har du hørt noe om responsen? Er det noen som kommer? Vi får vente og se. Okay. Jeg pleier å si, desto mindre han vet, desto mer futt blir det. Ja, det blir spennende. Jeg kommer ikke over at jeg sto og helte sprit i trynet på alle sammen. Det var jævla kult. What's up, guys? It's Matoma. Thanks for last night. It was so fucking amazing. You guys rocked. I love you all. Norway loves you. Yeah. From Norway. Yeah. Har du fått noen meldinger fra fans fra den byen? Ja. Har du det? Ja. Kult. Ladies.
Langt inn på skoga, der Hufsa bor. Finns ei lita bygd der Mekka gror. Frisa er selle, felka er bønner. Vi fester dreike 96 fra tønner. Fetteske bort, velkeske bort. Kom deg på mølla, frest på fette fort, så gjør det gjort. Jeg vil gå så fort. I kveld blir det liv! Jeg ble skikkelig gira nå. I sted så var jeg litt sånn, ja, nå begynner jeg å bli syk, liksom. Akkurat nå føler jeg litt bedre. Ja. Jeg fikk jo litt løv av deg, da. Jeg gjorde det. Ja. Everybody wanna know why I'm walking around with a big smile on my face. Hey, I'm happy and it shows. Hey, I'm back and I'm part of a human race. Du, Tom, gruer du deg litt, eller? Ja, du Gisle, ja, jeg gruer meg litt. Så da er det jo viktig å levere et bra show. Om det er 10 folk, eller om det er 10.000, har jo ikke noe å si. Du skal jo levere like bra hver eneste gang. Ja, i hvert fall, det er sånn jeg tenker, da. Da er vi her i Sudbury, utenfor 10-klubben hvor Matoma nå snart begynner å spille. Det er ikke stappfullt enda, men det begynner å fylle seg opp. Det er to gulv, en hiphop-DJ, og så vår norske tropikalske helt. Det er spennende å se hvordan det blir. Oh, Jay's like, this is like a tropical burst. It's like the sun just to, like, coming out. Lift our moods. We're here to have a good time. I'm so excited. I'm excited. I'm really excited. Do you know where he's from? Norway. Norway! Norway! I know how I know because we're all fucking cute. Norwegians are the cutest they're people little, ever. Little, I mean, whatever. It's not a big fucking deal. He's Australian. He's just jealous. We actually listened to it for the first time on the pre-drink and it was good. Yeah. I mean, his SoundCloud, whatever that was. Not a lot of people exactly knew his music, so someone suggested play his SoundCloud, and we listened to about an hour and a half of him. He's sick. Oh, wow. He's good. We're excited. That's for a good it. Sign. Yeah, yeah, cool. Yeah, but honestly, he's blown up in the last, what, like two weeks to come here. Like, yeah. It's blown up like in the last month so quickly. Cool. Jentene som kommer, de kjenner kanskje ikke deg, nei, men det er et luksusproblem da, er det ikke det? Ja, jeg vil si både og, for det, sånn på turné, så kjenner jeg jo ikke, altså jeg kjenner jo ikke dem. Så, men da du kommer til personlig liv da, da jeg kommer hjem, så merker jeg det at det blir veldig mye Matoma-prat da. Og det er godt å kunne sette seg ned med bare venner sine og være Tom. Det har gått veldig fort. Ja, det har jo det. Da jeg la ut første remixen min på SoundCloud, så tenkte jeg jo ikke at jeg skulle turnere 5 måneder etterpå. Jeg skal jo måtte levere til fans, og det er jo klart at... ja, det er jo litt spennende dette. Og skulle det slå feil, så er det alltid mulig å gjøre noe annet. Jeg tror ikke du trenger å bekymre deg for at det ikke skal gå bra. Du har en følelse av at dette går veien. Selv om jeg vet at du prøver å være veldig beskjeden, ja. Det er veldig fint, ja. Du trenger ikke være for beskjeden. Nei. Du kan si at du må ha troen på deg selv, vet du. Ja, men det er klart jeg har troen på meg selv, og det er veldig mange som glemmer det da, tror jeg. At de tær ikke å følge drømmene sine. De, ja,
Jeg ser det på mange av vennene mine. De velger seg sikre yrker, men egentlig så har de drømmer som de har lyst til å følge, men så detter de tilbake på ting. Og jeg har lyst til å bare gønne på. Jeg vil nå langt. How you can use a sentence or just a simple pause. What will I say when my kids ask me who my daddy was? I thought about it for a while and I met him first. Her da, skal vi gjøre det, skal vi liksom fortsette å presse på og liksom melke den kua, eller skal vi på en måte si liksom, ok, nå har vi hatt en god run, og så ser vi hva, liksom, hva vi vil gjøre der for oss. Det var selvfølgelig en vanskelig avgjørelse, for det er noe man har holdt på med lenge, og det er noe man har vært lidenskapelig opptatt av lenge også.